1-1. Og dåpsdagen den 6. juli ligger nå bak oss med noen få timer. Der har vi den nydøpte Benedikte og den nybakte mor, Anne-Katrine, som gjemmer seg bak. Hei, Benedikte! Hei, Benedikte! Da-da-da-da-da! Og alle banker ut, og da tror jeg skal se på andre. Her! Smiler du ikke? Det er første barnebarnet, kanskje? Ja, på siden her, ja. Det som nylig passerte, det var det såkalte faren. Buskneger. Det var naboen. Gode naboen. Jon Anders. Grande. Grandeøks. Ikke sant, Benedikte? Ja. Og faren han skjønner ingenting som klør seg i huet. Skal vi fortelle om dagen da? Ja. Jeg våkna sent. Stod opp tidlig. Gikk i kirka og... Det gikk veldig bra, egentlig. Så nå har barna fått navn og døft. Vi har fått kakesmann nå. Her har vi søstra til Jon Anders. Så kan jeg innbilde meg at det er tantebarn hans også. Eller onkelbarn, hva heter det for noe? Tantebarn, ja. Tantebarn, ja. Niese, ja. Og så har vi mora der. Si hva det heter nå. Ja, nå vet jeg ikke... Si hva du heter. Hva heter du da, du som er tantebarn? Bakke. Oh, hallo i duken. Bakke Gabrielsen. Bakke. Bakke Gabrielsen. Bakke. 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 Hva bruker venninnen din å si da, sier det? Må komme hit og hilse på oss da, Bakke. Si det. Rope dem på. Hva kan vi rope dem på da? Maria. Maria, ja. Og så fortell hvor gammel du er. Vis den fingrene dine. Tre år? En mor, heter hun da? Heter mamma. Solveig. Solveig, ja. En gammel hun da, kan vise med fingrene. Nå er jeg 32. Og så har vi mormor, heter? Jorunn. Med to ender. 39 år. 39 år. 39 år fortsatt. Ja. Det er svigersønn til Mimmi. Akkurat. God dag. Hva hadde hette igjen, sa du? Geir Moen. Geir Moen, ja. Åja, såpass. Det er et ganske kjapt navn. Du var ganske sen, men navnet var kjapt. Hysj, du hysj. Vi har fått hikke. Skal han ha mat? Du, Benedikte, når du... Hei. Skal du begynne i vedbransjen, eller? Benedikte, kan du snu deg hit, liksom? Sånn, bare en gang. Det der er kondensfjerner, det. Var det så inni hampen gøy inni der da? Er du veldig stor? Hvor stor er du da?
kan du vise at du kan gå da. I dag som det er 25. januar 1998, og du er 10 måneder gammel om 5 dager, og så er det søndag. Les det opp da. Ikke denne. Hei. Hva ser du stod der? Kondensstjerner er godt. Må du gå, da? En fot ut. Har du spikret fast den ene foten til han kan trene, eller kan du bare gå rundt og rundt og rundt? Har mamma spikret fast venstre foten din? Det der har jeg gjort, ja. Få se hvor stor det har blitt her. Få se hvor stor det har blitt. Benedikte? Ja, fint. Jeg lukker døra, du. Nei! Nei! Ingen skal si nei nå. Få sette deg i senderen. Nei, skulle jeg se helt pyta med deg. Nei, du gjør ikke det. Nei, mener jeg. Hvis du setter deg på gulvet nå. Vil ikke hvis hvor stor den er blitt. I dag er det da den 1. juni 1998. Nytt besøk. Langt over sengetid. Er det Benedikte der? Hvor er Bamsen? Skal du kose med Bamsen? Det er gæren vei. Ha det! Jeg hilser på Bamsen.
frisk. Sånn. Dunk, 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 dunk. Skal du sjekke temperaturen? Så ser du med mora der oppe. Var det bra? Vi er litt flere, dette. Benedikte, hun blir da igjen og lander her, da. Ja. Natta, Benedikte. Kan du sove sammen med Bamse Brom? Benedikte, skal vi si natta? Skal vi si natta? Snu deg da. Få se. Snu deg da. Ha det. Ha det. Ha det. Ha det, nakken. Ha det. Ikke du da. Skal vi ta helt inn i? Ha det. Ha det. Nå er det plutselig 20. mai. 2000, og Benedikte og pappa er på besøk igjen. Det var ganske lenge siden sist, da. Nå har Alexander også kommet for å hilse på. Her er Alexander. Har ikke jeg vært der nå, var det før, jo. Jo, det var det, men det burde ikke være på videoen. Der er Alexander. Og der er Benedikte. Skal vi se. Kanskje vi ser, da. Og der er pappa. Ja. Og Bamse. Nei, jeg var trangt. Ja, det er trangt. Skal du vise hos... Er du så stor? Hva skjer på nivåen? Du er ganske stor. Hopp! Oi. Er pappaen din grei? Mhm. Mm-hmm. Hva bruker du pappaen til, da? Bruker den på 17. mai, ja. Ja. Det ser litt bra ut. That's it. Ja. Og så får du mat av pappa. Mm-hmm. Og så, når du blir stor, så kanskje du får litt penger av den også.
Hvis du skal på kino og sånn. Bo-bo. Kanskje.